Hvis man mistenker at man har skoliose, eller de foreldrene mistenker at man har skoliose, så må man gå til fastlegen, og derifra, utifra hva han eller hun finner, bli henvist til røntgenundersøkelse. Og svaret på det røntgenbildet viser jo noe om hvor alvorlig skoliosen er. Og hvis man er i vekst og har en skoliose som er over 20 grader, blir henvist til et sykehus som i Norge er Haukeland og St. Olav og her på Rikshospitalet. Når vi da får en henvisning fra en fastlege eller et sykehus om en pasient med skoliose, så blir det satt opp en time her på poliklinikken hvor vi tar røntgenbildet av ryggen og av hånden hos pasienter som fortsatt er i vekst, for å vurdere både hvor stor skoliosen er og hvor skjelettmoden den pasienten er. Og utifra det så bestemmer vi videre behandling, som kan være tre ting. Det er videre observasjon, at man ser at kurven er liten og at det ser ganske fint ut, men pasienten er fortsatt i vekst, så vil vi ha en kontroll på det. Og da har vi en sånn observasjonstid på et halvt år, for eksempel, hvor man kommer tilbake og tar nye bilder for å se om skoliosen har utviklet seg. Hvis skoliosen er større og trenger behandling, eller man kan se at det har vært en utvikling i skoliosen, så kan vi starte med for eksempel korsettbehandling hvis det ligger til rette for det. Når vi får en melding fra legen om at det skal lages et korsett til en person, så kaller vi inn personen og foreldrene og kommer til en time hos oss, hvor vi skal ta mål da, til et korsett. Og den første gangen man kommer til oss, så er det bare for å ta mål. Og så kommer man tilbake for å få tilpassing. Og litt utifra hvilket korsett man skal ha, da, så kan man enten komme på én dag hvis man skal få korsett bare på natta, eller så kommer man på et lengre opphold, 4 dager kanskje, hvis man skal få korsett som man skal bruke hele døgnet. Og da bruker man god tid på å tilpasse det, sånn at det skal sitte godt og ikke være ubehagelig. Målet med å bruke korsett er alltid i utgangspunktet å holde kurven der den er. Så hvis man har en kurve som er en viss størrelse, så er målet at den skal forbli der til man er ferdig med korsett. Og så er det jo i noen tilfeller at kurven blir bedre av å bruke korsett, og da er det supert. Og i noen tilfeller så ser vi også at kurven er veldig aggressiv og blir større, og da må man ta en ny vurdering på hva som er riktig og hvordan man skal behandle det da. Og derfor er det sånn at hvis man bruker korsett, så blir man alltid fulgt opp en gang i halvåret hos en lege som skal følge med på hvordan det ser ut. Når man tar på seg korsettet, så er det puta inni korsettet som dytter på kurvene i ryggen. Om man har én kurve eller om man har 2 kurver, det varierer litt. Så da vil man for eksempel ha én pute som dytter på nede i midja, og så har man én pute som dytter oppe ved ribbenene sine. Og da, når man tar på korsettet, så rettes de kurvene litt ut i korsett. Og så vil det jo da komme fullt fall tilbake når man tar av seg korsettet da. Men målet er at man skal få korrigert kurven litt når man har korsettet på. Vi har 2 hovedtyper korsett som vi gir ut. Og døgnkorsett er de korsettene som man bruker 23 timer i døgnet, eller egentlig hele tiden, bortsett fra når man gjør aktivitet og dusje. Og så er det nattkorsett som man bare bruker på natta. Og nattkorsett er egentlig for de små kurvene. Det vi vet med de som har idiopatisk skoliose, er at kurvene har en tendens til å bli større når man er i sånne vekstspurter, når man vokser mye. Så derfor er det veldig viktig å bruke korsett når man er i vekst, og når man er tenåring spesielt, for da vokser man plutselig veldig mye på kort tid. Men når man er ferdig å vokse, så er det ikke noe vits å bruke korsett. Da vil det ikke ha noe effekt på kurven da, på korsetter. Når man bruker korsett fordi man har skoliose, så er det veldig oppfordret at man skal drive med aktivitet. Og da får man jo ta korsettet av når man gjør den aktiviteten. Men så er det jo veldig masse aktiviteter som man kan gjøre med korsettet på. Sånn gå tur i fjellet og gaming og sånn, som mange liker. Det kan man jo gjøre med korsettet på da. Spesielt ortopediingeniøren og den som skal få korsett, får et veldig godt forhold. Og målet er å lage et korsett komfortabelt og fint, og som den personen som skal bruke det synes er greit å bruke. Så derfor så bruker vi mye tid på det. Mye tid på å snakke om hvordan det korsettet skal se ut, hvordan det skal sitte. For eksempel hvis noen synes det er veldig, veldig viktig å kunne gjøre
en forskjellig type aktivitet, så prøver vi å tilrettelegge for det I korsettet da. Det viktig at man skal kunne leve et helt vanlig liv med korsettet på. Hvis skoliosen over 45 grader, og pasienten på slutten av veksten, så kan man direkte vurdere om det behov for operativ behandling. Når man søkt inn for å bli operert, så kommer man til sykehuset dagen før man skal opereres. Ved en operasjon for skoliose, så åpner vi huden, og så trekker vi muskulaturen til side, sånn at vi kommer inn på ryggen, og så setter vi skruer bakfra, gjennom midtre del av ryggen og inn I ryggvirvelene for å få godt tak sånn at vi kan rette opp kurven fint. Når vi har satt inn skruene og sjekket at de står I riktig posisjon, så tar vi vekk noen ledd på baksiden sånn at vi sikre på at det gror fint sammen, og så retter vi ryggen opp på to metallstenger som festes til skruene. Og det det som selve opprettingen av skoliosen. I perioden etter operasjonen, når man kommer hjem, så de første par ukene, så man jo hjemme, og da kan oftest mamma eller pappa være hjemme sammen med dem også, hvis de unge. Og da skal man liksom komme seg etter operasjonen, at såret skal få gro, og man skal slutte med smertestillende medisiner. Og så skal man tilbake på skolen, og da det noen som begynner rett på skolen etter en uke, og noen bruker lengre tid og må være halve dager til å begynne med, så det veldig individuelt. Og så har vi noen som vi opererer som veldig opptatt av idrett, altså fotball, håndball og turn, og de jo veldig spent på når de kan komme tilbake til idretten sin da. Og der blir det individuelt vurdert av fysioterapeut, når man kommer på kontroll etter 3 måneder, hvordan man kan trene da. Men som en sånn hovedregel så får man ikke drive med kontaktsport, det vil si håndball og fotball og kampsport og den slags, før det har gått 6 måneder etter operasjonen. De aller fleste som gjennom skolioseoperasjon har det veldig bra etterpå og godt fornøyd med operasjonen. Men det klart at det helt vanlig å grue seg veldig I forkant av en sånn operasjon. Det det, og det det for alle. Det kan man jo tenke seg at man gruer seg til en sånn operasjon. Det som man kan si at de aller fleste når de kommer tilbake til kontroll etter et halvt år, så sier de nesten spontant at dette gruet jeg meg for mye til. Det gikk mye bedre enn det jeg fryktet.